Kjærlighet, hva er kjærlighet? Ja, det var spørsmålet. Kjærlighet, er det noen som vet? Hør nå boblet på vår vakre sang. For kjærlighet er mye på en gang. Unnskyld, sirkelreferanse oppdaget. Jeg elsker min kjære. Jeg elsker spill. Jeg elsker mamma. Jeg elsker brokkotil. Jeg elsker å se på TV. Kjære, jeg elsker deg. Kjærlighet rundt omkring. Ja, kjærlighet på vei. Elsker vi hverandre. Jeg sier ikke nei. Kjærlighet er alt. Du har den i deg. Kjærlighet i sky. Og kjærlighet i deg. Kjære ordet, kan du tro på det her? Kjære venner, vet dere hvilken dag det er? Det er den lykkelige dagen til Valentin. Mener du valentinsdagen? Ja, en vidunderlig feiring full av blomster og godteri. Og ikke glem kjærlighet. Så romantisk. I kveld skal vi ha en dans der vi alle deler våre sanne følelser. Jeg visste ikke at det var valentinsdagen i dag. Star, vil du være min valentin? Så klart! Nå som feens forbannelse er borte, kan vi endelig vise vår kjærlighet med et kyss. Skjer dette virkelig? Det var ikke noe kyss da vi øvde. Jeg improviserte. Hvorfor ikke eksploderer vi ikke? Vi er i rommet, og hvorfor er vi alltid i rommet når vi skal kysse? Hvorfor? Vent, kjapp deg. Alle ser på. 3, 2, 1. Du må alltid bli. Jeg føler sånn for deg, det er ikke noe jeg kan si. Gjør alt jeg kan for deg hver dag som går. Så prøver jeg å klare meg, men det er ikke lett å finne vei. Virkeligheten gjør deg trist og lei. Det er ikke bra. Å, men sammen med deg så går allting greit. Alt det mørke reiser sin vei. Ta min hånd, hold i meg. Når vi danser er alt greit. Her med deg så vil jeg bli. Kjærlighet til evig tid. Vandrer sammen på vår sti. Terra, la oss lyse sammen. Her med deg så vil jeg bli. Kjærlighet til evig tid. Vandrer sammen på vår sti. La oss lyse sammen. Yeah. Wow! Beast Boy, det var vakkert. Skrev du den til meg? Ja, søte. Altså, at Metrion sitt opp! Jeg kan ikke tro jeg sitter fast her igjen! Vel, vi sitter i hvert fall her sammen, da. Oi, sånn! Vegetar-chili-gryte! Beast Boy, jeg fikk ikke sagt deg hva jeg føler. Finn, nei. Skjerp deg, Finn. Ikke vær så rar. Så, vi snakker senere. Hei. Hei. Går det bra med deg? Jenta selger solskinn. Jenta selger solskinn. Hun er så fin. Hun er så fin. Trodde at det jeg ser, for hun er jo så pen. Vi to sammen. Jeg må bare spørre om vi to skal bli en. Prøv å være kul, panda, improviser. Ta deg sammen. En sånn jente gjør at alle gutter innser. Slapp av litt nå. De må kjøpe blomster, kanskje to eller flere. Hun er så fin. Jenta selger solskinn. Jenta selger solskinn. Jenta selger solskinn. Etter, hva er det for fel på deg? Jeg er kjær. I hvem då? Drottningen av England. Men är du typ 90 år gammal nu? Ålder är bara en siffra. Förstör inte det här. Och så, dessutom, är hon singel och redo för mingel. Jag älskar henne.
vakkert. Det håret. De øynene. For en fascinerende måte å beskrive plutselig. Hadde den fylgelepper også? Nå er det din tur. Kontroller en luftstrøm ved å presse leppene sammen. Sånn. Her? Nei, sånn her! Du kan plystre, Robin! Jeg har troa på deg! Ja, la en kraftig vind blåse gjennom munnhulet ditt, Robin! Fantastisk første forsøk! Du er en god lærer! Jeg er den beste moren i hele verden! Kom hit! Babyen min er så talentfull og søt! Og jeg har oppdraget det så bra! Jeg var den beste mammaen! Ditt smil svarer min stille gråt. Ditt bilde er så flott. Bli våt i øya, jeg gråter rått. Ditt bilde er så flott. Og du er dronning i mitt slott. Et helt knust hjerte har jeg fått. Du ser på meg, men du ser bort. Ditt bilde er så flott. Uten deg er jeg null. Uten deg er jeg null. Hva er det som skjer nå? Ingenting. Jeg kan ikke skyve forelskelsen fra meg. Hvorfor prøver jeg når hun ikke vil ha meg? Alle ting som jeg gjør, de blir en feil. Hun tenker ikke på meg, og derfor har jeg fått et hull i kroppen min. Jeg har et hull i hjertet mitt. Denne følelsen sluker sinnet. Hvis jeg må vente på hjertet ditt, for jeg er sukkersøt og trist. For jeg er sukkersøt og trist. For jeg er sukkersøt og trist. Og Finn. Jeff, du er helt sprø. Jeg lover deg. Det er sant. Kan du tenke deg Belt med kjæreste? Det var god, Jeff. Belten og jeg forteller hverandre alt. Det er definitivt ingen mulighet for at... Det er sant! Det var det jeg sa. Åh, min kjære lille Belty. Åh, så søtt, Star. Du har virkelig kommet til... Au! Han skyter meg! Au! Han skyter meg! Hvem sin baby er det? Det er ingen baby. Det er Amor. Au, au, au! Älskade, varför denna vrede? Jag vet jag ljög, men vi är gifta nu. Det är kärlek. Absolut inte, ditt drägg. Hon kallar mig sjögräs och sen kallar hon mig drägg. Jag vill skilja mig. Onion. Varenda cell i min kropp har gått sönder. Känner mig smärta. Det her var så gøy, Kels. Jeg håper vi kan fortsette å skrive historier sammen. Ja, helt enig. Jeg liker å skrive historier med deg, men jeg synes det er veldig gøy å henge sammen og tilbringe tid med deg, for jeg liker deg. Robin, kyss meg! Selv om det er på siden i en bok, eller i tiden vi er sammen, er du jenta som jeg vil ha ved min side. Å, det er det! Ja, det er det! Ja, det er det! Det er det! Det er det! Det er det! Jeg er lei for det. Det er ikke det du er. Det er bare det du føler. Og dette føler jeg.
men han gjorde det vakker. Med kjærlighet. Som en skuespiller, men baklengs. Ja, jeg tror alle fikk med seg det. Ekte kjærlighet brøt forhekselsen. Kom igjen, si noe. Hei, du, vil du kanskje bli med ut et sted en gang, kanskje, og gjøre noe? Eller vi kan gå et annet sted en gang og gjøre noe helt annet. Begge deler høres bra ut. Et lite øyeblikk bare. Bare fortsett. Jeg kan fortsatt se, men det går bra.